Fridafreis og filer i dår og der, gratulerer alle i ring omkring der vi står og ser når vi vil marsjere. Bukken ikke nei, jeg snur oss i ring, danser for deg med opp og slett og spreng. Ønsker deg hjerte og ingenting å si, hva så på vindere. Gratulerer! Takk skal du ha, Martine! Gratulerer med dagen! Gratulerer med dagen! Takk!